Filmen om byen, laget av ekte menn, laget for et ekte prosjekt. Da har vi det. Filmer du? Ok, da velkommen til vår film om byen. Vi skal snakke litt om hva er som vi er, hva vi finner i den byen, og ulike problemer vi kan gi. Ja. Med så mange folk samlet på et sted, så er det naturlig, vet du, at det er masse problemer i en by. Og det var et stort problem før, det er det nå, og det skal vi se litt nærmere på etterpå. Hei, velkommen til mor, alle sammen! Hei, velkommen igjen. Denne by er et avgrenset geografisk område, som gjerne er tatt på folket, og har det dominert av en handel, og økonomiske ting, som tar handling. Ja, sånn sagt. Hei, sånn film som ungdommen liker. Definisjonen kan være vanskelig å si, og den varierer fra land til land. Ofte er det sentrumet i en kommune eller en stat, så da er det en by. Og her er det også tettest på folk, og gjerne masse stor befolkning som gjør at det blir en by. Kutt! I en by er det masse forskjellige folk. Og det er masse forskjellige ting de finner på. Bare se her. Gå på kino. Klatre fjell. Se på fotball. Bli med på teater. Henge med de kule gutta. Fylle med gangsters. Henge på McDonald's. Henge her. Ta en lur på gata. Og selvsagt så har vi vunnet bys i denne byen. Ja, slik som disse to som går rett her på plassen. Ordentlig luser her. Hei hei, ja, riktig god morgen, fryktelig tidlig, men som vanlig så er vi plassert her på festplassen, ja, dette så ungdommen liker, og vi skal da snakke om hvilke type folk vi finner her i byen, som vanlig så er det dinosaur, gangster og hele denne gjengen her da. Liksom de to, ja, liksom disse to, ja, de putter farge på, og så vanlig så får vi da et fargerikt samfunn, som disse her, og vi skal da se nærmere på byens innholdsrike folkegrupper, ja. Ja, da er vi klar for vår faste spalte, Martin hopper over ting. Det er skikkelig bra! Nå får vi endelig se byen for et ordentlig synspunkt. Hei hei, igjen! Ja, da skal vi snakke litt om menneskemengdene i byen. Det er ikke rart at det går på rakkadeis, som da Rolf Jacobsen sa indirekte i sitt lyriske jeg, når han da var mest sannsynlig på fulla. Det er jo da, som sagt, i byene, veldig masse mennesker, når de da samler seg og grupperer seg slik som da her bakom oss på teateret. Så ikke løye da. Sånn som svininfluensa sprer seg mye raskere her enn på bygda. Og da når sentrene åpner, så pleier ofte folk å storme inn, eller er det salg? Da er jo det selvfølgelig nær tett kontakt. Ja, et eple om dagen holder magen. Joden. Ok, i byene så finner vi jo mange forskjellige typer folk. Muslims, gangsters, niggas, Jewish, Norwegians, alt samme pakket. Men, og det er mye større sjanse for å finne alle de her i en by, i stedet for planene, der det gjerne bare en type folk, siden de er navler og masse greier. Ok, Bergen som vi har vært i der, den er over 250.000, og nest
største byen i Norge, etter Oslo. Og det er viktig å ikke forveksle landsby med by. For det er byen som har mye flere folk, og landsbyen har bare en hovedting som de drar på med, mens byen har masse forskjeller som de drar på seg. Hei hei, ja. Og hva skjer så når det er masse mennesker i en by? Jo, da kommer det et folkeslag til byene som vi alle hater og som vi egentlig ikke ønsker. Romenerne. De kommer og stjeler fra alle fjolsene i byen, og får de da nærmere hele byen på nakken. Og ønsker vi de? Nei. Det er skikkelig bra. Nå får vi endelig se byen fra et ordentlig synspunkt. Ja. Bestilte en sånne pizza med ansjos, vet du. Smakte drit, vet du. Skikkelig drit, vet du. Ja. Vil du bli med hjem og stikke hamburger? Skikkelig flott, vet du.